Nordmenn født med ski på beina, men det skulle man ikke trodd når man var ute i løypa, for her det mye rart. Her en gjennomgang av de vanligste teknikkene man ser når man ute i skiløypa. Optimisten har ikke gått på ski på noen år, går med veldig energisk stil, spretten skigang, høye fraspark bak, kan umulig holde særlig lenger enn 600 meter. Stakeren har nettopp vært på teknikkurs, vet å bruke de store muskelgrupper i mage og rygg, pigger overalt, oppover, nedover, retroreseren. Denne skiløperen staker som under VM i Oslo i 1982. Her det dype tak og full knekk i hofta. Kom ikke her med noen ny teknikk. Smøreren stenger skisporet, så de andre må bytte spor. Har du smurt med? Veldig irriterende. Det smurt gærent. Så det naturelskeren. Naturelskeren går og gliser og ser seg omkring, smiler og blid. Og så det birkebeineren. Den klassiske birkebeineren ser rett ned. Ikke interessert i folk, kun interessert i ski og smøring. Klakkeren har jo den vanligste feilen i løypa. Bakskia klakker mot underlaget. Det ikke bra. Markatraveren kjennetegnes med et hviletak hvor staven peker fremover. En absolutt no-no. Snidderen. Løype, gutta! Kula. Sprellemann. Balleknuseren. Påfuglen bretter ut stavene i en vifteformasjon i utforkjøringene. Oldingen går dritsakte med krom rygg og skjevt hode. Plogeren ploger i nedoverbakkene så det så vidt går fremover. Han kjenner en som har falt en gang, så det gjelder å ta det med ro. Innvandreren går med jeans, boblejakke, topplue, og han skjønner ikke hvorfor man har staver. Eller støttepinner, som det også kalles. Tilhengeren ligger rett bak og tråkker på baksida til den foran, men vil ikke forbi. Vil du forbi? Neida, det går bra. Klæbo Wannabe har sett så mye langrenn på TV og prøver på skistjernens Klæbo-kliv i motbakke. Men hva egentlig riktig skiteknikk? Det ikke så veldig vanskelig. Hofta må opp og fram, stabil overkropp, effektiv tyngdeoverføring og tidlig fraspark. Da skulle det meste være gjort. Lykke til, og god tur!